Halla. Halla, sviker. Halla, mann. Sviker, faen. Det er lødig, ass. Bare svikter oss. Hva er greia med det, liksom? Jeg er seriøs. Men, ja. Det bare var masse stress. Stress, hva mener du med stress? Ja. Jeg mekker et nytt forsk, greit. Ja, men hva slags stress? Bare... Det var noe med mora mi, greit. Men moren din, hva er det med hun? Hun stresser. Hun stresser? Moren min har stresset meg fra dagen jeg kom til verden til den dagen i dag, og du snakker om stress? Ja? Hvordan går det med henne? Det går bra, det. Bare fiks et nytt forsk med de mapsa. Ferdig med saken. Ferdig med saken.